urimelig sent, og gjerne urimelig sent rundt de du mest glad I, litt for fort, litt for ofte, så det et problem som du kan gjøre noe med. Det som regel relativt enkelt å korrigere. Sinnemestring det tema som jeg har sett nest flest klienter for. Sinne nummer en, nei, frykt nummer en, og sinne nummer to. Og når vi jobber med sinnemestring, så det to grunnideer som ligger bak. Den første grunnideen det at det ikke situasjonen I seg selv som skaper sinne. Det ikke hva andre mennesker gjør og ikke sier som direkte skaper sinne, selv om de ser seg at bidrar noen situasjoner og mennesker lettere å håndtere enn andre. Men det hovedsakelig din automatiske måte å vurdere situasjonen på. Det din automatiske måte å fortolke, vurdere og se situasjonen på. Som har en tendens til å skape følelsen av sinne. Det nummer en. Den andre tingen det at de aller fleste av de jeg ser med et sinneproblem har det vi kan kalle for en for kort lunte. Det vil si at de går fra 0 til 100 alt for fort, og så mister de hodet. Så de ender opp med å si ting og gjøre ting som de ofte skammer seg over, trist over og angrer dypt på etterpå. Så det litt som hvis du hadde vært på et tog, og toget gikk I 150 km I timen, og du ikke merker at du på toget før det går I 150, så det relativt vanskelig å stoppe det fort og komme seg av. Men hvis du derimot kan legge merke til at toget I ferd med å begynne å bevege seg I gal retning når det går I 6, 7, 8 km I timen, så det relativt enkelt å stoppe det, skifte spor eller komme seg av. Så lunta di kan du faktisk forlenge. Du kan forlenge den slik at du bruker lengre tid på å bli sint. Har du lengre tid, bedre tid. Og slik at du også tidligere legger merke til at du på feil sted. Så vi prater ikke om barndom, du trenger ikke å utlevere privatlivet ditt eller noe sånt. Det veldig praktisk, veldig løsningsorientert, veldig direkte, og som regel så vi ferdige på to konsultasjoner. Det pleier å være tingen for ca. 80% av de jeg ser. Så hvis det jeg sier her resonerer for deg, og du tar en kikk på kriteriene jeg har for å jobbe med en klient, og du føler at du kan leve opp til det, så du veldig velkommen til å ta kontakt.